Navnet mitt er Lars Petter Husby, 33 år gammel og jobber som selger på traktor, tresker og maskin. Den viktigste oppgaven I jobben min å finne rette utstyret og maskiner til kunden min. Altså, en vanlig arbeidsdag for meg jo altså, hektisk og veldig variert. Det jo mye kundekontakt, og mange, kan du si, baller I luftet. Her har vi da en smidig, fin Jondyr 6125R, massevis av hestekrefter. Det å få være med og få selge det ypperste innen teknologi på traktorer og maskiner, det kjempeartig. Kundene våre blir mer og mer profesjonelle, og når du da får til et salg, så gir det et kjempekick og lyst til å stå på videre. Vi har et kjempegodt miljø, både blant selgerkorpset sentralt I felleskjøpet og lokalt på avdeling. Riktig ord kameratskap, egentlig. Gode kollegaer og kameratskap. I felleskjøpet det jo gode utviklingsmuligheter. Selv har jeg jobbet med industrialisering tidligere, og godt jobbet nå med traktor, tresker og redskap. For å ha den jobben her, så du nødt til å ha egenskaper som gjør at du strukturert, ryddig, holder deg oppdatert på det nye tekniske. Det jo en sånn type jobb som det skjer noe nytt I, jevnlig, for å si det sånn, og det gjør jo at du ikke blir kjedelig selv om du har jobbet noen år.